Så vi kan jo ha erfaring med mobbing, og at mennesker idioter, og det jo veldig mange mennesker når de usikre på seg selv, og når de går på barne- og ungdomsskole. Og så har vi i tillegg da kanskje en kultur som heier på veldig overfladiske verdier og ytre ting som utseende og antall følgere og popularitet på en sånn måte at det nudger oss i den retning at det er vel det som konstituerer min verdi som menneske da. Disse parametrene som kulturen legger opp til.